Velkommen til Covered by Q. Det er moro å se hvor mange som har kommet. Jeg tror vi er rundt 150 stykker her i dag. Krisen etter finansboblen har fått mange navn. Det har vært kalt en finanskrise. Mitt hovedbudskap i dag, det har vært at man ikke må la seg binde av ett bilde av fremtiden. Altså, seriøs fremtidsforskning handler om å bygge flere uavhengige bilder av fremtiden, som på en måte viser deg alle mulighetene du har, enten til å gå i en viss retning, eller tilpasse seg en utvikling som måtte komme. Alle vet at brister i datakvalitet koster företagen enorma summer penger. Men det finnes et gap mellom forståelse for det her og handling. Vi vil hjelpe våre kunder å komme i gang med datakvalitet på et bra sett. Datakvalitet, det er en reell problemstilling. Hei, kan jeg høre med dere? Jeg synes innledningen var veldig bra i dag på datakvalitet. Det traff veldig vår organisasjon. Det har vært kalt en gjeldskrise, det har vært kalt en sysselsettingskrise. Det er for å lytte og lære mer om en stor utfordring av hver dag. Ideelt sett, da har du bilder nok til å kunne lage løsninger som dekker alle eventualiteter. Men det er det jo sjelden man får til da. Først og fremst hente litt ideer. Og så skaper et nettverk hvor vi synes vi ser at vi kan kanskje kontakte andre som er i samme type fase som det vi er. Jeg mener at det er en omstillingskrise. Og så er det veldig overleit, veldig gode foredragsholdere. Dette er litt sammenheng med ny teknologi, men det er også først og fremst sammenheng med at vi kanskje ikke har fått et grep på hva kunnskapsbasert virksomhet egentlig er, og hvordan vi skal utvikle og drive kunnskapsbaserte bedrifter. Hvis Victor Nordmann sin sak knyttet til det med kunnskapsintensive bedrifter, og jeg ser at Kompetas ansetter mastergradkandidater, det er vår policy. Kanskje det er en veldig bra policy likevel, som det er vanskelig å argumentere det økonomisk innimellom. Ja, det er å få litt ny informasjon, og kanskje også få bekreftelse på noe av det man vet fra før. Jeg er veldig fornøyd med dagen. Vi har hatt et veldig bra fremmøte her i dag. Jeg tror vi lykkes med å vise bredden i det fagfeltet vi jobber med, og få fram hvorfor informasjon er så viktig for norske bedrifter og norske organisasjoner fremover. Og det var mange glade mennesker å se. Det var en bra nettverksbygging. Jeg tror mange fikk mye ny inspirasjon til hvordan vi kan jobbe med dette veldig viktige feltet.